Hei, og velkommen til Adam og Eva i Strøget. Vi ligger plassert midt i Oslo sentrum i Strøget-passasjen. Vi er en gjeng med 8 kreative frisører med lang erfaring og bred kunnskap. Våre sertifiserte kolorister hjelper med å skreddersy riktig fargebehandling for deg. Vi tilbyr også et stort utvalg produkter fra ledende leverandører. Hos oss kan du få alt fra klipp, farge til hull i øret og extension. Vi har frisører som jobber mye ute med styling, kurs og andre spennende ting. Våre dyktige medarbeidere hjelper deg å finne din stil og sette faget og deg i fokus. Velkommen til oss!